Men du må ha på lue. Gå i gangen og finn en lue. Det er mange luer der. Ler du av meg? Det er morsom lue. Nei, nå må du slutte å le. She's laughing at me. Fuckings Louise. Jeg bare bruker bestemor sitt, jeg. Ja, gjør det. Se nederst til skuffen, er det kanskje noe votter, eller der er det votter. Ta på de ullvottene, det er jo gode å være med. Er de andre der? De tror jeg er varme og gode på henne. De er ikke så store heller. Bestemor er ganske lik størrelse. Ja, vær her, du ser. Sånn. De var litt store. Ja. Fordi Ja, men det er bedre å ha litt store enn at det er kaldt. Ja! This is, here you can see the farm down there. That's my grandparents' house, Louise's grandparents. Like all of this place belongs to the farm. Okay, cool. A sledge would be awesome. Yeah, we can do that later. Du trenger ikke å bjeffe så høyt. Skal vi gå ned her, eller skal vi gå rundt? Ned veien? Yeah, we can walk around the whole thing. No, this is Hallingdal. Nesbyen, Hallingdal, if you know where that is. Not Lillehammer. Do you have good enough mobile net to stream there, lol? I have 2 modems. I tested my speed test app on my phone inside with the 4G net, Telenor 4G, yes, last night, and it showed like 123 megabit per second download speed. So, but it wasn't that, like the upload was 20 something megabits at the same time. It should be more than fast enough for streaming. Neimen, hei! Skal du ha kos? Ja, du får gå. Cardio.